Ja. Bibelen permo i permo Guds evige år. Hon sier okkom Guds tankar. Gjør ikke det? Altså, gjør meg kraft. Kallar du det tryggvande, tror du ikke Bibelen? Kallar du det tryggvande, tror du ikke Bibelen? Det stender i Salmon 119, samtale av Guds åren sannløg. Samtale av Guds åren. Det samlede tale av Guds åren sannløg. Til evig sannløg. Guds livande og værande år. Det det som frelst okken som frelst. Kunne vi trykva øynene året, så kunne vi trykva tvøymon. En Guds år, så en Guds år. Og Gud skifter ikke mening. Han løyer ikke, slensja Titus. Han kan ikke likva. Kanst du trykva øynene, så kanst du trykva til ødlån. Lei Jesus, så kunne vi slett ikke bruka nekka som han sier. Han annakvar sannur alle som han eller det høyla alt liggen. Vi kunne ikke bare lukka som sleva iver øynene verset her og der og farva til og bruka det som vi vilja. Men så ikke skøyt resten. Det som ikke kittlar okkur øyru. Det kunne vi ikke. Det gjør jeg ikke. Ikke talinger om. Jeg elsker det lykan jeg og i Guds åre som bøyer meg imot, som det som kittlar meg. Og gjev meg sukursøt lyfter om gau ting. Så godt, så godt. Fortell meg hatt atter. Ja, det er godt, døyligt, det er også en sannøyd. Men det er ting i Guds år, ikke bare i loven, ikke bare i Gamla testamentet, også i Nudja, som sier hva Gud vil, og hva han ikke vil. Som ikke er forslø, men som sier hva Gud vil, bøyn fram, og hva han ikke vil. Og la oss nå lese i 4. Korint 14, fra 4:30. Vi tar som feminismo. Hetta feminismestund nummer 11. Læte kvinnor tykkara halda tøgn og i kyrkjunum. Tøy at det er ikkje loft tøymun at tala, men tøymun bøye at vera under lytne, som øysene lauen sier. Lauen sier det øysene, men her er det altså Paulus, apostelen Paulus, som skriver hetta og i sønnen brevet til menigheden og i Korint. Som ikke var jødisk menighet, det var en kyrkja. Av høytningen frelstun. Av høytninga frelstun, altså. Som hadde vært høytningar åren, altså. Og om ter viljen læra nekran lot, let her spyrja sønner ekta menn høyma, til en skam tja kvinnuna tala i kyrkjene. En skam tja kvinnuna tala i kyrkjene. Kvært kom år Guds ut fra tikkun, eller kom det til tikkara øynans. Om nekar mever halte seg sjálvan å være en profet. Halte du til å være en profet? Eller antlian? Halte du til å være antlian? Så stender det, let han virkjenne at tingene som skrivet til tikkara, hetta, som han skriver her, og bøyene tja herranon. Bøyene tja herranon. Fortell hatta for pinsen og farjon, fortell hatta for kjeldefalksenon, og asefalksenon, solde i gloriafalksenon, at liksom jobbe jallala klappande, dumme falkenon, som slever over omkrunde Guds år med vreka hit. Hette 4. Korint 14, som det kunne dama så vel, som sier
nøyegavnar skulle brukas til manngjøtene. Her sier han at konar skulle tia. Paulus sier det her. Og med som snakkar i det, han sier til at du finnes ringt åra til kjurur. Du er ytla domtur med til falskje. Jeg smultes bare. Det er ikke ringt tegn nekka som helst. Voi mer hvis jeg var vel domtur av enda til gjøre føringen som gjør seg klare for at vi er reiv. Flortall i heldig vi tog. Voi mer hvis jeg var vel domtur av tøymon. To gåast. Bojen i kjæranen. Men om nekar med å være avvidande, lett han være avvidande, ja, folk ikke avvidande i det. Folk forstender ikke hetta. Hetta var allmenn vitan for en eldsyen. Ta ikoner jingo i kjævla og menjingo i buksun. Og mæveren var herre i husen. Boja til pappa kommer heim. Vi skulle spyrja pappa til han kommer heim. Boja til pappa kommer heim. Hatt det gamla. At det hørte jeg til ta Eva smadronker. Boja til pappa kommer heim. Vi kunne spyrja han. Han var myndløgjen. Og misjonshusene Rydvik ta Eva lille dronker. Alltid med som er for med. Tar eldstu mannjøten, det var menn. Ute i Tofton, ta sama. Inne i Glivron, ta sama. Alla stedene rundt om landet. Hyren var en med. Tar eldstu var menn. Talerne var menn. Det var ikke kvinner for akt, men det er bare ikke tar plass. Jeg minns vi var tvær ut av Tofton som spurte en gamla mann her, hva det var så? Ja, men det stendte skriva. Det stendte skriva. Det var hans øyneste svær. Vi vet ikke at det stendte skriva. Sørst du, standa ting skriva i Guds åre, så øy til at teppa alla munnar til øyntrykkvand. Ja, men det stendte skriva. Hva skjau det stendte skriva? Og det er ikke et øyndøme etter. Det er det som Bibelen lærer ur permo i permo. At en godlig kone, hun kjenner seg plass, hun er undergiven. Og det er imens ting som ikke er for koner. At tala, det er ikke for koner. At lære, det er ikke for koner. At være pastor, det er ikke for koner. At være en eldste i en måned, det er ikke for koner. Det er det ikke. Gjør så vel.